Tiuren, vår største hønsefugl, er omgitt av mystikk og myter. Leiken er selve inkarnasjonen av villmark. Få forunt å oppleve. Mens orrene han spiller på åpne myrer og buldrer så det høres på kilometer lange avstander, spiller tiuren stillferdig inne i skauen. Ikke lett å høre, enda vanskeligere å få øye på. For det meste av spillet foregår før det er blitt ordentlig lyst på morgenen. Røyene kommer også tidlig, og parringen skjer gjerne før dagen gryr. Tiura slåss ikke så mye som orrene, men når det noen ganger barker sammen, er det til gjengjeld alvor. Jeg fikk oppleve en slik kamp tidlig en regnværsmorgen for mange år siden. Når lyset stiger, får vi se tiuren i all sin fargeprakt. Men heller ikke her får ungfugler lov å delta på leiken. De får nøye seg med å se på og lære.